nummer 8, det Lukas 4:8. Lukas 4:8. And Jesus answered and said unto him, Get thee behind me, Satan, for it is written, Thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Resten setningen her, Get thee behind me, Satan, som manglar ui tøymon, Alexandrisk og Bibelen. Dahl han sier, og Jesus sverar og sier vi han, skriva stendur, Herran godtøyn øydu a tilby og tæn honom øyna. Hver get thee behind me, Satan? Viktor, Jesus svarar i honom, skriva Herran godtøyn skal du tilby, og honom øyna skal du tæna. Men ta gamla danska. Jesus svarade til ham og sagte, Vig bort bag meg, Satan. Til der skrevet, du skal tilbede Herren din god og tjene ham alene. Ta øyre stande her. Vig bort bag meg, Satan. Stendur i tømmen bysantisko, antiokisko bibelen. Jeg skal hava det i munnen av Bibel. Takk for det. Luther, Jesus antwortete ihm und sprach, Heb dich weg von mir, Satan. Es steht geschrieben, du sollst Gott, deinen Herrn, anbeten und ihm allein dienen. Førska King James. Jesus svarar og sier vi han, Slepp her at romme Satan, til å skriva stendur, du skal tilby Herren godtøyn, og honom øyna skal du tjena. Nei, jeg vet til at, og tryggve tog, jeg vet til at til Alexandrisk og Bibelen er, til perverterer av mannen som ikke hadde god. Til perverterer. Den sanna Bibelen fanns oppe i Antiochia, hun ført ut til Byzantium, og hun ble ført ut til Europa bort av reformasjonen kom. Og reformasjonen er største slag som Satan og falske religion nærkant til å finne. Det største slaget oppe på kjolkan av katolske kyrkene, som er den falske kyrkene i oppenberingen tjei og atjan. Det skøtjan i oppenberingen. Ja. Og det var vi reformationsbibelen, Luthers Bibel, King James, den gamla spanska, den gamla italska, som nu vil grava framater og prenta atter. Det var det. Tar som prenta først King James, tar prenta østene eller bittner om å prenta en franska King James og en gamla spanska, som er rønt så apikkelet synder i mån til King James. Her som vi vidger fra. Når jeg trykker vi tog at man fjerner slepp til at rom i Satan, det kan bare være inspireret av Satan å gjøre det. Hvor? Til Satan vil gøyme seg. Han gøymer seg ut av ham. Han vil degradere Jesus, og han vil hava innpass sjálvur. Det hva han vil. Tu gauta ikke, slett ikke at det er. Gauta ikke at det slett i røvers. Og Satan hever innpass til dømes i Jesaja 14:12, her som King James sier om han som fell fra himne. Han kallar han Lucifer. Victor Dahl kallar han morgenstjøtene. Morgenstjøtnen er et navn til Jesus. Og i teksten stendur ikke morgenstjøtnen. Til i kapitlen bort framan undan stendur morgenstjøtnen. Og til Jobb stendur østene morgenstjøtnen. Og morgenstjøtnen, altså stjøtnen øyder et landa av hebraiskon. Og det stendur ikke i nøkron hebraiskon. Han rydde og allar hjørne. Her stendur simpelthen ikke morgenstjøtnen.
Men tar skriva morgenstøtene. Her stender hell L, og det merker ljus bere. Akkurat som Lucifer merker ljus bere. Og det stender som et navn. Og hell L stender ånga stender i gamla testamentet enn i Jesaja 14:12. Lukka som Lucifer stender ånga enn i Jesaja 14:12. Det er sterska vittnesbord. Det viser meg til at det er rett. Hvor erst tu fallen fra himne? Tu er en personer. Lucifer er personsnavn. Ja. Jeg så Satan som snarljus falla fra himne. Det er Satan. Tu øydran hell el av hebraiskun. Og hva merker det? Hell merker ljus og el bere. Ljusbere. Ja. Nei, slepp til at i Satan. Ja. Slepp til at i Satan. Det sier jeg bare.